President, flertallet av landene i Europa har logopeder som er autorisert, men ikke Norge. Flertallet av EU-landene autoriserer logopeder for å styrke pasient- og brukersikkerheten. Hvordan gjennomføres kontroll og kvalitetssikring av logopedtilbudet i Norge, og hvilke muligheter har brukere som meg til å klage på tjenester gitt av kommunale og private logopeder? Statsråd Bent Høie. President, Helse- og omsorgsdepartementet har mottatt anmodning om at logopeder skal bli autorisert personellgruppe i henhold til helsepersonellloven. Helsedirektoratet har tidligere utredet anmodningen om autorisere blant annet logopeder og anbefalte i sin utredning 15. november 2019 å ikke autorisere logopeder. Helsedirektoratets vurdering og tilrådning ble forelagt i berørte organisasjoner for kommentarer og eventuelt tilleggsinformasjon. Dette ble oversendt direktoratet i februar 2020, hvor det ble bedt om å vurdere hvorvidt innspillene ga grunn for å endre direktoratets opprinnelige tilrådning. Når helsedirektoratets tilbakemelding foreligger, vil departementet ta endelig stilling til videre oppfølging av autorisasjonsanmodningene, herunder og logopedenes. President, kommunen har etter helse- og omsorgstjenesteloven ansvar for å sørge for at personer som oppholder seg i kommunen tilbys nødvendige helse- og omsorgstjenester. Selv om ikke logopeden er nevnt i opplistningen over kompetansekrav som er fastsatt i helse- og omsorgstjenestelovens paragraf 3-2, har kommunen likevel plikt til å tilby logopedtjenester til personer der det er nødvendig for å få oppfylt deres rett til nødvendige og forsvarlige tjenester. I veileder for rehabilitering, habilitering, individuell plan og koordinering legger helsedirektoratet til grunn at tilbud om logoped både må være tilgjengelig i kommunen og i spesialisthelsetjenesten. Kommunen oppfordres også til å styrke habiliterings- og rehabiliteringstilbudet til personer med sansetap som logopedi. Forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring stiller nærmere krav til styring og ledelse i helse- og tjenesten. En forutsetning for å nå målene og levere faglig forsvarlige tjenester av god kvalitet er at ledere har god oversikt over oppgaver og tjenestebehov, og sørge for sammensetning av kompetanse og personell i tråd med disse. Dersom pasienter og brukere ikke får oppfylt sin rett til nødvendig helse- og omsorgstjeneste, kan de klage til fylkesmannen. Og fylkesmannen fører også tilsyn med at helse- og omsorgstjenesten følger kravene som stilles i lov og forskrifter. Og jeg vil også fremheve pasient- og brukerombudene. De arbeider for å ivareta pasientens og brukernes behov og interesser, og forbedre kvaliteten på helse- og omsorgstjenestene, og ombudene finnes i alle fylker og gir gratis råd og veiledning, inkludert hjelp til å klage. Wilkinson? President, altså helsedirektoratet skulle ha sendt brev til HOD 27. mai, så det er sent. Og jeg har et eksempel. Jeg vet at en logoped eller logopedstudent med lite kunnskap om svelgevansker har anbefalt null inntak av mat og drikke. Det var feil. Pasienten kunne svelge, og det er farlig at pasientene ikke fikk mat og drikke når pasienten kunne spise og drikke. Jeg hadde en sonde, og jeg mistet over 10 kilo. Det kan være veldig farlig å ikke få vanlig mat når pasienten kan spise. En autorisert logoped ville ha sørget for at logopeden hadde gode kvalifikasjoner og formelt utdanning. Hvor får vi svar fra HOD, og hvor får vi svar fra Helsedirektoratet, som skulle ha sendt brev 27. mai? Statsråd Høie. President, det er riktig at fristen for helsedirektoratet har blitt satt til 27. mai på å svare på dette. Og vi venter at det kommer et svar ganske snart, men jeg tror vi må ha forståelse for at helsedirektoratet har også i disse dager ganske mye annet å jobbe med. Så noe aksept for at noe tar litt lengre tid må vi nok dessverre ha i denne tiden. Så er det sånn at logopeder som jobber i helse- og omsorgstjenesten er omfattet av det samme regelverket som andre. De trenger ikke være autorisert helsepersonell for dette. Det betyr at pasientene sine rettigheter, både når det gjelder det å klage og helsetilsynet sin mulighet til å føre tilsyn og så videre, er de samme selv om personellet som jobber der ikke nødvendigvis er autorisert helsepersonell. Wilkinson? President, jeg har mange venner som har afasi. Og det er veldig vanskelig å klage,
fordi logopeder ikke har, de er ikke autorisert, og det er veldig vanskelig å få kunnskap om hva de kan klage på. Og det er litt rart, fordi land i Europa, Estland, Kroatia, Bulgaria, Ungarn, i tillegg til Danmark og Norge, som ikke har autorisert logoped. Men nesten alle de andre har det. Så det er, for SV er det viktig at vi skal ha gode folk som kan hjelpe folk som trenger det mest. Hva mener helseministeren for å få autorisert helsepersonell under, altså at logopeder skal være autorisert? Hva mener helseministeren? Fordi helseministeren kan bestemme det når brevet kommer fra helsedirektoratet. Statsråd Høie. President, ja, det kommer jeg også til å gjøre når jeg har fått brevet og dermed fått et grunnlag for å ta en beslutning. Det som jo er viktig å si er at autorisasjonsordningen i helsetjenesten, den er jo knyttet først og fremst til helsepersonell. Men det er ikke sånn at fordi om det da jobber folk i helsetjenesten som ikke er helsepersonell autorisert, så gjelder ikke reglene for eksempel knyttet til klage og pasientrettigheter. De er de samme, for så lenge en jobber i helsetjenesten, så er det samme regelverket som gjelder uavhengig av om man har en autorisasjon eller ikke. Så er det sånn at veldig mange logopeder jobber ikke i helsetjenesten. Og det betyr at det er mange yrkesgrupper som jobber i helsetjenesten, men som også har mange kolleger som jobber i andre deler av helsetjenesten. Og vi har normalt sett ikke gitt den type yrkesgrupper autorisasjon som helsepersonell, og at den ordningen i hovedsak har vært knyttet til folk som jobber i all hovedsak i helsetjenesten.